så glipper det I forsvaret. Orlov mot Haldorsson! Jakob Orlov! Ut av troppen mot Ålesund. Inn fra start og leverer etter 8 minutter. Brann I ledelsen. To Bodø-Glimt-spillere som roter det skikkelig til. Jakob Orlov plutselig helt alene med Haldorsson. Og setter den mellom beina på islendingen. Rotte finner Vega. Nori også der. Vega gjør dette på egen hånd. Han gjør det strålende på venstre foten. Og Haldorsson redder. Her så vi litt av det vi snakket om. Han en spiller som kan gjøre ting på egen hånd. David Vega. Sparket fra David Vega. Bra inn og Henningen! En strålende redning av Haldorsson. Jakob Orlov der igjen. Og Brann begynner å rade opp sjanser nå. Det en god redning av Haldorsson. Vega kommer seg forbi Nordmann. Haugen som stikker huseklipp. Og der kommer passningen riktig! Og Haldorsson igjen står I veien. Har blitt mer involvert nå utover I omgangen, Erik Huseklepp. Kommer Vega og Nori I full fart. Vega trekker innover. Haugen. Huseklepp. Lurer Jonassen. Og der står innbytter Saltnes. Og gir corner. Skal handle om Martin Bjørnbakk. Kan han treffe igjen? Ja! Det et bra forsøk nok en gang fra Martin Bjørnbakk, men den kommer rett på Lesjevski. Omveis I den andre omgangen. Og så glipper det forrige med Kristiansen, og så kommer Jevtovic, som har skåret I hver av de tre første kampene. Der fikk han en gyllen mulighet til å utligne. Det bare et sånt øyeblikk. Som skal til før en 1-0-ledelse kan glippe. Men han viser vel litt tydelig der for Lesjevski hvor han skal skyte. Her det Bråten I full fart. Skyter opp med Brann stadion, og Bråten skyter utenfor! Gikk utenfor var det også. Stryker stoppen til Haldorsson. Jevtovic slår mot Trond Olsen, som har sjanse til å utligne. I sin 300. kamp så redder Lesjevski! Ja, først var det Jevtovic, og så det Trond Olsen med en kjempemulighet. Ja, vi vinner serien I år, roper og synger Brann-fansen som vanlig. Jakob Orlov, matchvinner. Mot Bodø-Glimt.